der. I siste timen i dag så skal vi ta for oss eksempel 10.1, som da bygger på eksempel 9. Men nå skal vi benytte nettopriser for varene, altså vi skal ta hensyn til at vi har inntekter fra det her. Vi forenkler litt og sier at vi har samme kostnader i alle fabrikkerne, slik at det er nok å bare kikke på priserne her. Jeg sendte ut en e-post i forrige uke som forberedelse til denne uka her, der jeg linket til en tidligere eksamensoppgave, den fra i fjor var det vel, som illustrerte akkurat disse eksemplene vi skal gå gjennom denne timen her, eksempel 10.1 og 10.2. Så en av eksamensoppgavene der dreier seg akkurat om det samme. Men der synes jeg å huske at det opereres med både kostnader og inntekter, slik at da må vi beregne produksjonskostnadene i tillegg til salgsinntektene. Så der har vi både transportkostnader, vi har produksjonskostnader, og vi har salgsinntekter, som da må tas hensyn til. Så dere bør kikke på den eksamensoppgaven som er linket til der. Der er det også skrevet ut, fullt ut med variabler og tall, alle restriksjonene og målfunksjonene, slik at dere kan følge med og få i detalj hvordan funksjonene ser ut. Slik at dere har både funksjonene beskrevet verbalt, beskrevet generelt med formler, og skrevet ut med tall. Så da har dere fullt mulighet til å se hvordan disse problemene skal formuleres. Og der er det også vel vist til tilfellet som er beskrevet i eksempel 10.3, som vi neppe får tida til å gå gjennom i dag, så vi kommer bare til å nevne det. Men det eksempel 10.3, det er rett og slett anvendelse av temaet som er behandlet i kapittel 7 i operasjonsanalyseboka, goal programming, altså målprogrammering. Så, men og det er da beskrevet i eksempel 10.3, og det er også beskrevet i denne eksamensoppgaven. Men jeg tror ikke vi rekker den i dag da. Så nå skal vi altså gå på eksempel 10.1, som er da egentlig bare en videreføring av eksempel 9, og eksempel 10 egentlig også. Men da vi altså har inntekter. Så det eneste nye nå, det er at vi har en nettopris på 500 for vare 1, vare 2 er nettoprisen 1000, og for vare 3 er nettoprisen 600. Så nå er vi altså i stand til å beregne inntektene også, i tillegg til de kostnadene vi hadde fra før her. Og det betyr at vi altså nå kan ha en målfunksjon som maksimerer resultatet. Og det er jo det vi bør gjøre. Vi bør jo ikke minimere kostnadene, uavhengig av hva inntektene er. Vi bør maksimere resultatet. Så de eksemplene vi har gått gjennom så langt, så de 10 første eksemplene har egentlig hatt feil målfunksjon. Vi har sett på kostnadene våre og ignorert inntektene. Men vi må ta hensyn til begge deler. Vi må ta hensyn til både inntekter og kostnader. Og det er det vi skal gjøre nå. Så vi skal altså maksimere resultatet. Og når vi maksimerer resultatet, så kan vi gjøre om restriksjonene våre, når alt leveransene, til å si at vi kan levere inntil etterspørselen. Og har vi ikke nok kapasitet, så er ikke det noe problem. Vi leverer bare så mye som råd. Vi trenger ikke gjøre noe kunststykke for å få til en mulig løsning. Når vi minimerte kostnadene, så måtte vi ha som restriksjon at vi leverte minst like mye som etterspørselen, for ellers så ville vi levere ingenting. Og hvis vi har for liten kapasitet, så er det umulig å levere så mye som etterspørselen. Og for å få til mulige løsninger, så måtte vi putte på ekstra variabler for udekket etterspørselen. Men når vi maksimerer resultatet, så spiller ingen rolle om det er udekket etterspørselen eller ei, for vi leverer bare så mye som det er lønnsomt å levere. Og har vi ikke kapasitet, eller er det ulønnsomt, så leverer vi ikke. Og vi trenger ikke noen ekstra variabler for å spesifisere at vi ikke leverer. For å ta hensyn til kundeønskene, så skal vi nå løse problemet i to trinn. Først så maksimerer vi resultatet for å finne ut
hva er det den beste mulige tilpasningen vår her. Og så ser vi om det er mulig å tilfredsstille mer av kundeønskene uten at det går på bekostning av resultatet vårt. Så det er det vi skal gjøre i dag. Og det eneste nye her nå, det er altså at vi opererer med en parameter S for salgsprisen vår her. Så det er det nye. Ellers så er problemet akkurat det samme som før. Så vi skal hoppe rett over til regnearket igjen. Og det vi har gjort i de siste par ukene her, er jo å kikke på eksempel som kan du si, bygger på forrige eksempel, slik at vi har bare kopiert regnearket. Og da har vi spart oss masse arbeid, i stedet for å begynne å skrive opp igjen alt på nytt, så har vi rett og slett bare kopiert et ark. Og det er jo nyttig å vite hvordan vi skal gjøre det på en enkel måte. Neste uke så er temaet litt forskjellig, slik at vi begynner på helt nye eksempel. Og da kommer vi til å starte med blanke ark når det er et regneark, slik at vi får se hvordan vi bygger opp regnearkene fra scratch, sånn som vi gjorde den første uka. Så vi får litt øvelse på det igjen også. Men nå skal vi altså fortsette å øve oss på å modifisere regneark, og vi skal kopiere eksempel 9. Og starte med først der da. Klikke på eksempel 9 her, og bare drar det bortover. Men i stedet for å flytte, så hold de ned i kontrolltasten for å få en kopi. Så. Så kan vi døpe om dette til eksempel 10.1. Sånn. Da har vi fått døpt dette eksempel 10.1. Det nye her nå er altså at vi hadde salgspriser på varene våre. Så skal vi beregne inntektene våre. Og da kan det være greit å først finne ut hvor stort salget er, så vi kan beregne her under kundene våre, så skal vi beregne totalsalg. Totalsalg. Først skal vi beregne for vare 1. Hvis vi klikker på autosum her, så ser vi at Excel gjetter seg til riktig sum. Da har vi fått summert vare 1. Og så bare kopierer den til vare 2 og 3. Så dette er da det totale salget av vare 1, 2 og 3. Og så hadde vi prisene. Pris per stykk, eller nettopris per stykk. Det var vel 500 000 og 600 var det vel. Det var pris per stykk. Og da kan vi beregne total salgsinntekt her. Og det er da sumprodukt av mengden og enhetsprisen selvsagt. Da ser vi at dette her har en total salgsinntekt på 4.920.000 blir det vel. Så dette er da lik total salgsinntekt, eller netto salgsinntekt, ja. Total netto salgsinntekt. Og så skal vi trekke fra kostnadene våre. Totale transportkostnader. Og dem har vi her borte. Så kan vi bare skrive er lik celle F23, for der var jo totalkostnaden allerede beregnet. Ja, jeg kan ta og kopiere den formatet her. Sånn. Og da kan vi beregne totalt resultat. Som da selvsagt er lik inntekten vår minus kostnadene. Så dette blir da vår nye målfunksjon. Vi skal maksimere dette totalresultatet der. Markere det med rødt da. Nå
Når vi har et sånt maksimeringsproblem, så trenger vi ikke restordrene. Så da kan vi gå inn i solverer og ta bort dem. Vi kan nå i modellen vår, her hadde vi jo restordrene, disse cellene her borte. De kan vi nå ta bort i solver, vi trenger ikke hjem lenger. Og vi kan fjerne dem i regnearket vårt. Her. Høyreklikket, og så velger vi delete og shift left for eksempel. Da ser vi at da får vi feil i formlene her borte, for den hadde jo opprinnelig også lagt til restordene som nå ikke lenger eksisterer. Så må vi korrigere, ta bort den, og så kopierer vi den nye formen her. Ctrl C, velger alt her, og så paste formulas. Så. Nå har vi tatt bort restordene, og da må vi selvsagt også ta det vekk her nå. Det som var den gamle målfunksjonen. Og det betyr altså at vi må flytte målfunksjonen vår her. Målfunksjonen er nå totalresultat. Så går vi til objektiv her og klikker på pluss. P21 er nå ny målfunksjon. Og da kan vi slette dette her. For eksempel tar home, og så tar vi clear all. For eksempel da tok vi bort både formatering og rubbel og bit her. Så nå har vi fjernet restordrene. For at når vi har et maksimeringsproblem, så vil restordrene blir, kan du si, automatisk. Det blir jo differensen mellom det vi faktisk leverer og det etterspørselen er. Og da ser vi her at vi har for eksempel bare levert 325 og behovet er 600, så da kan vi, hvis vi vil, rett og slett beregne restordrene til å være lik behovet, ikke null, men er lik behovet minus leveransen her. Sånn. Tar Ctrl C på den og limer inn for alle tre varene og alle kundene. Og da ser vi restordrene beregnet automatisk. Sånn som det. Vi trenger ikke noen variabel for det. Restordrene er rett og slett bare forskjellen mellom det kunden etterspør og det han faktisk får. Så vi trenger ingen variabler for det der. Vi trenger ikke å beregne dem heller. Det er bare at det kan være greit for oss å vite, selvsagt. Sånn som der. Så dette er nærmest bare sånn ekstra informasjon som vi strengt tatt ikke trenger. Og det betyr at i etterspørselsrestriksjonen vår, hvis vi kikker på her, den etterspørselsrestriksjonen vår, så sa vi nå i sted at vi måtte levere nøyaktig lik behovet vårt. Tidligere så sa vi at den skulle være større lik behovet vårt. Men når vi nå hadde maksimering av kundetilfredsheten, så hadde vi da nøyaktig lik for å unngå at vi leverte for mye. Det vi nå skal gjøre, det er rett og slett å sette den til mindre eller lik. Vi leverer så mye som vi kan, men ikke mer enn det kundene vil ha. Så vi setter den her til mindre eller lik. Og sånn er det jo etterspørselsrestriksjon normalt behandles. At vi levere så mye som mulig, men ikke mer enn det kunden ønsker. Så nå er vi tilbake til sånn som etterspørselsrestriksjonen i utgangspunktet helst burde ha vært. Og den målfunksjonen her nå, den bør vi bruke litt tid på, for den er jo ny. Så det som står her, det er jo først inntektene våre, som er lik totalmengden av vare 1 ganger med prisen for vare 1, pluss totalmengden av vare 2 ganger med prisen for vare 2, og så totalmengden for vare 3. Og disse totalmengdene her er jo da summen av vare 1 som kommer til kunde 1, så alt til kunde 2, og så videre. Og hvis vi skal skrive opp den her, så vil den blir ganske så stor. Dette er da målfunksjonen i eksempel 10.1.
Så det funksjon 10.1.1. Og da skal vi da maksimere resultatet S. Og det er lik. For vare 1 var prisen 500. Der. Og så må vi ta med alt som er vare 1. Og det er da mengden fra produsent 1 til kunde 1 av vare 1. Pluss fra produsent 2 til kunde 1 av vare 1. Pluss det som blir levert fra lager 1 til kunde 1 av vare 1. Pluss det som blir levert fra lager 2 til kunde 1 av vare 1. Så node 1 er produsent 1, node 2 er produsent 2, node 3 er lager 1, og node 4 er lager 1. Og den midterste indeksen, det er 5, som tilsvarer første kunden. Kunde 1 er node 5. Så her er alt som kommer inn av vare 1 til node 5, enten fra produsent 1 eller 2, eller fra lager 1 eller 2. Så dette er da salg. Kunde 1. Og så blir det samme til kunde 2. X161 pluss X261 pluss X361 pluss X461. Det blir kunde 2. Og så får vi X171 pluss X271 pluss X371 pluss X471. Som blir kunde 3. Og så plusser vi på kunde 4. Som er X181 pluss X281 og X381 og X481. Som da er kunde 4. Og alt dette her gjaldt vare 1. Så det som står her nå, den første linja er den summen der. Andre linja er den summen der. Tredje linja er den summen der. Og den fjerde linja er den summen der. Altså vare 1 til kunde 1, 2, 3 og 4. Totalt så blir det 2900 stykk, og det ganges med prisen på 500. Og så gjør vi det samme for vare 2, pluss 1000, kan man slutte parentes slutt der da, pluss 1000, og så en ny parentes. Og så er det akkurat det samme, men for vare 2. Da blir det X152 pluss X252 pluss X352 og X452 og så videre. Det blir da kunde 1 igjen, men nå for vare 2. Og så fortsatte vi da. Kunde 2, 3 og 4. Sånn. Og så vare 3, som er pris på 600. X153 pluss X253 pluss X353 pluss X453. Og så videre, helt til vi kommer. Så da begynner vi på vare 3. For kunde 1 ned til 4. Så det blir den delen av målfunksjonen. Og så må vi trekke fra kostnadene. Og den biten har vi allerede gjort. Den gjorde vi allerede i eksempel 4, for eksempel. Både 4 og 6 og 7 og så videre. Så den biten kostnaden har vi allerede gjort flere ganger. Så under her så blir det da minus alle transportkostnadene igjen. Så da ser dere at den målfunksjonen her nå begynner å bli rimelig stor. Men igjen da, her bør dere kikke på den linken som vi sendte i e-posten til dere. For i den linken så er det da vist eksamensoppgave der akkurat den problemstillingen her er belyst. Og da er
målfunksjonen skrevet fullt ut. Så der får dere da et eksempel på 10, 1, 1, hva de sier. Den får dere da skrevet fullt ut. Så da har vi funnet totalt resultatet der. Og da gjenstår det selvsagt å kjøre solver. Nå skal vi se hvor stort resultat vi får. Og nå har vi altså droppet restordrene. Vi kan, hvis vi vil, så kan vi beregne restordrene på den måten her. Men det trengs strengt at det ikke... For at modellen vår vil finne en løsning som er slik at vi leverer så mye som det er lønnsomt å levere. Og det vi da ikke leverer må nødvendigvis bli restordrene. Og da kan vi altså beregne restordrene på den måten her. Men solver trenger ikke å vite noe som helst om restordrene. Og vi trenger ikke. Så vi ser her at modellen er blitt atskillig enklere. Vi har nå droppet en haug med variabler. I stedet så måtte vi også ha ekstra variabler for restordrene. Så det å maksimere resultatet gjør faktisk modellen vår enklere. Matematisk sett så får vi nå færre variabler å holde styr på. Kjører vi solve her. Og får som resultat at det beste det vi kan oppnå, det er et resultat på 3.670.583. Men da, i den løsningen så har vi jo ignorert kundeønskene. Det tallet her har ikke inngått i solver enda. Så i modellen vår så er dette tallet her så godt som uberegnet. Dette her, det tallet som står der nå, det er summen av varene som er levert, altså antallet. Og det kan jo være store tannbørster og lastebiler og TV-apparat. Det aner ikke vi hva som varer 1, 2 og 3 er for noe. Så det vi nå skal gjøre, det er å beregne verdiene som ønsker den her. Så i stedet for å beregne en totalsumme der, så skal vi beregne for hvert enkelt produkt. Da skal vi bare... sånn som dette, da får vi det for vare 1. Dette blir for 1, og så bare kopierer jeg den bortover her sånn. Så det jeg har gjort nå, det er rett og slett å beregne unnskyld meg her. Det jeg har gjort nå, det er rett og slett å beregne kundeønskene av bare 1, 2 og 3 separat i stedet for i en felles sum. Så her har vi mengden separat. Totalt sett blir det akkurat det samme, selvsagt. Og det jeg nå skal gjøre, det er rett og slett å beregne verdien av disse kundeønskene. Så du skal beregne total verdi oppfylte kundeønsker. Og det er rett og slett lik sumproduktet av mengden her multiplisert med de priserne vi har der oppe. Gjøre den formateringen der, så har vi felles formatering her på alle disse kronestørrelsene. Så da ser vi at når vi nå maksimerer resultatet vårt her, 3.670.583, så er verdien av kundeønskene lik 3.346.667. Da har vi tatt disse mengdene her og multiplisert med kroner. For den summen vi fikk her, den var jo ganske meningsløs, for det kunne være hummer og kanari. Vi la ihop ting som kanskje ikke lot seg summere noe særlig meningsfullt. Men nå har vi gjort det i kroner. Og det er litt mer meningsfullt. For nå kan vi anta at hvis vare 1 er verdt 500 kroner per stykk, og hvis da vare 2 er verdt 1000 per stykk, så er den tell den dobbelt for mye, for å si sånn. Så nå har vi beregnet verdien av leveransene. Da har vi en felles målestokk, kroner. Det er kroner for alle tre varene nå. Så i stedet for å summere tannbørster og lastebiler, så har vi nå summert kroner. Og det er en felles målestokk. Så det vi skal gjøre i trinn 2 nå, vi skal kopiere det arket her. Det er et nytt igjen. Bare drar det bort her og holder ned i kontrolltasten før vi slipper, slik at vi får en kopi. Så skal vi nå i neste trinn maksimere den verdien her. Så dette blir vår nye målfunksjon.
Og så skal vi gjøre om, da må vi gå inn på her, objektiv, og trykke på pluss. Da har vi fått flyttet målfunksjonen fra totalresultatet ned til linje 23, som altså når totalverdien er oppfylt til kundeønskap. Og det betyr at det som i sted var målfunksjonen, det skal nå gjøres om til en restriksjon. Kopierer vi totalresultatet, Ctrl-C, og så limer vi verdien inn her. Og så sier vi at dette er maksimalt resultat. Og så legger vi rett og slett inn som krav at totalresultatet får ikke lov til å bli dårligere. Så markerer vi cella for totalt resultat. Går bort til solver her under constraints. Trykker på pluss for å legge til en restriksjon som sier at totalt resultat skal ikke være mindre eller lik, men det skal være større eller lik det maksimale resultatet vi nå fant i trinn 1. Så det vi nå gjør er rett og slett å maksimere verdien av disse kundeønskene her. Men slik at resultatet ikke blir dårligere enn før. Det skal være, det nye resultatet vårt skal være minst like stort som tidligere. Så på den måten så sikrer vi oss at vi ikke taper på å tilfredsstille kundeønskene. Så nå får vi på en måte kundeønskene som ikke koster oss noe. Det vi gjør her nå, det er å finne en løsning som gir oss samme profitt som tidligere. Så det vi finner nå, det er gratis forbedring av kundeønskene. Og så skal vi se om vi greier å få en verdi som er større enn 3.346.000. Kjører solve her. Ja, vi fikk økt den til 3.630.000. Hvis vi kikker på den forrige løsningen som vi hadde i trinn 1, da leverte vi 1200, 1966 og 1300 enheter. 1200 og 1300 er samme, men nå har vi økt den her til 2250. Så det var det to vi nå har greid å forbedre. Uten at det har kostet oss noe. Vi har akkurat samme resultat som før. Så det vi har gjort i eksempel 10.1 er rett og slett å finne den beste løsningen for bedriften. Den som maksimerer profitten. Det fant vi i trinn 1. Og i trinn 2 så fant vi en løsning som tilfredsstilte så mye som mulig av kundeønskene, eller ikke så mye som mulig, men som forbedret kundeønskene uten at det kostet oss noe som helst. Vi greide å levere i tråd med kundeønskene til verdi på 3.630.000, altså 1200 var det 1, 2250 var det 2 og 1300 var det 3. Og hvis vi vurderer dette av prisene her, så får vi den verdien. Så det er eksempel 10.1. Og det, dette her er nok den løsningen bedrifter som sådan vil sette pris på. Den får den absolutt beste resultatet. Det er ikke mulig å oppnå et bedre resultat enn det her. Og så greier den å tilfredsstille en stor del av kundeønskene. Hvis vi summerer disse mengdene her, så ser du at dette tilsvarer 4.750. Totalbehovet av kundene er nok en del større enn det der. Det er 7.050. Så dette her er jo bare en sånn godt og vel 50%, 50-60% av kundeønskene som er tilfredsstilt. Men for, sett fra bedriftens synspunkt, så er jo dette her da den gunstigste løsningen, for at nå har den fått maksimal profitt. Det er umulig for bedriften å tjene mer enn det her. Ja, for det vi gjorde i trinn 1 var jo nettopp å maksimere resultatet, og vi har fortsatt et resultat som er akkurat like godt som det maksimale resultatet. Men vi så jo da at nå har vi altså bare tilfredsstilt, hvis vi ser i summer, 4.750 i forhold til 7.050, så mangler det jo en del tusen på å få levert alt. Så det vi skal gjøre nå i eksempel 10.2, det er å gå i motsatt rekkefølge. Vi skal maksimere verdien av kundeønskene først, og se hvor mye vi kan levere i tråd med kundeønskene. Og så
maksimere resultat. Så i eksempel 10-2 så gjør vi det motsatt. Eksempel 10-2 da tar vi trinnene i motsatt rekkefølge. Først maksimerer vi kundeønskene, og så maksimerer vi resultatet. Så det er nå. Da kopierer vi da eksempel 10-1. Vi kopierer rett det siste vi gjorde her. Drar den bortover. Hold ned i kontrolltasten, så får vi en kopi. Dette skal vi da kalle for eksempel 10-2 i stedet for. Og nå skal vi altså maksimere resultatet, maksimere verdien av kundeønskene. Men nå skal vi droppe resultatet, så altså har med referanser til resultatet gjør, skal vi nå glemme. Vi skal sette den som svart her, droppe maksimalt total resultat. Og den restriksjonen her som sa at vi skulle ha et resultat som var minst like godt som maksresultat, den skal vi fjerne. Så det betyr at vi nå skal maksimere kundeønskene uten noe som helst slags hensyn til profitten. Vi skal rett og slett bare se hvor mye er det mulig å tilfredsstille av kundeønskene her, gitt de kapasitetene vi har. Vi skal fortsatt holde oss innenfor produksjonskapasitetene, vi skal fortsatt, når det gjelder fabrikkene, vi skal fortsatt holde oss innenfor restriksjonene når det gjelder lagrene. Materialbalansene må selvsagt være oppfylt, de restriksjonene som før. Og vi skal også ha som restriksjoner her at vi ikke leverer mer enn det kundene ønsker. For hvis vi hadde tillatt at vi kunne levere mer enn kundene ønsker, så kunne vi jo putte på tusenvis av enheter her og levert så mye som bare mulig, eller mer enn det som de kundene ønsker da, hvis vi hadde hatt restriksjoner, sånn som vi hadde i de første eksemplene våre, der restriksjonene sa at vi skulle levere minst like mye som etterspørsel. Da kunne vi risikere her at vi leverte mer enn det kundene ba om. Det så vi jo til å begynne med i dag, at vi måtte snu den restriksjonen, eller gjøre den til like. Men nå er den restriksjonen mindre lik, så vi skal altså levere inntil etterspørselen her. Og da ser vi at i dette tilfellet så leverte vi totalt 766 enheter av verden. For lite når det gjelder bare én da. Men nå skal vi gå rett på den verdien her, og da skal vi se at da kan vi levere mye, mye mer enn disse mengdene her, eller den verdien der. For nå ignorerer vi altså profitten. Vi går kun på kundeønskene og ser kun hva kundene ønsker seg. Og kjører vi solver nå. Så får vi en totalverdi her på 4.446.000. Da leverer vi 2.450 av vare 1 etter kundene ønsker, 2.200 av vare 2 og 1.700 av vare 3. Som da gir oss den verdien da. Da ser vi at vi får ganske mye i restordre. Vi har 450 i restordre av vare 1 og 250 i restordre av vare 2. Så den løsningen her ga jo ganske mye restordre da. Men dette her er da den løsningen som gir størst verdi på kundeønskene. Så dette her kan vi anta det da den løsningen kundene er mest tilfreds med. De har fått oppfylt mest mulig av. Og så skal vi se om det er mulig å forbedre resultatet gitt at kundeønskene er så store som det her. For nå er resultatet 3.432.000, men det kan jo tenkes at vi kan oppnå et bedre resultat med samme verdi av oppfylte kundeønsker. Så da kopierer vi da skal her til ny verdi, og så flytter vi målfunksjonen til resultatet. Går på solvermodellen, klikker på objektiv og pluss for å gjøre om målfunksjonen her, og markere da den med rødt som ny målfunksjon. Og så gjør vi om den gamle målfunksjonen til en restriksjon. Markerer den med grønt, kopierer verdien, Ctrl-C, så limer vi den inn
verdien der og si at dette er maksimal verdi oppfylte kundeønsker. Og så legger vi altså inn en restriksjon på den totalverdien av oppfylte kundeønsker. Går på constraints her, klikker på pluss. Og sier at totalt oppfylte kundeønsker skal være minst like stort som, altså større eller lik det vi nå har funnet. Så vi tillater altså ikke at den nye løsningen går på bekostning av kundeønsker. Kjører vi solve her, så får vi en resultat på 3.539.000, mens hvis de hadde 3.432.000. Så vi får altså over 100.000 bedre resultat, uten at det går på bekostning av verdien på kundeønskene. Den er akkurat like stor som før. Så da har vi funnet enda en løsning på problemet. Vi kan få et resultat som er 3.359.000, og kundeønskene har en verdi på totalt 4.445.000. Så nå har vi mange løsninger vi kan velge blant. Og det skal vi ta oss og kikke på. Det var den som stod i sammendraget her, tenker jeg. Hvis vi kikker på det siste arket her. Det vi nå har løst er altså flere variasjoner over det problemet her. Hvis vi minimerer restordrene, så er det minste antall restordre 383,3 stykk. Hvis vi da beregner verdien og profitten vår av en sånn løsning, så vil resultatet bli 3.590.667. Mens verdien av kundeønskene ved den løsningen er 4.036.667. Hvis vi gjorde sånn som i eksempel 10-1, det vi jo begynte denne timen her med, og gikk rett på resultatet og maksimerte profitten, så fikk vi altså en profit på 3.670.583. Det er det beste bedriften kan oppnå. Men da var verdien av kundeønskene 3.630.000. Og hvis vi hadde beregnet restordrene, så ville den bli 766,7 stykk. Hvis vi ser på den første løsningen vår, da vi minimerte sum restordre, så var resultatet vårt nesten 80.000 dårligere. Det ville gi oss et resultat som var 80.000 dårligere nesten. Hvis vi maksimerer verdien av kundeønskene, det vi gjorde nå til slutt, da fikk vi en verdi på 4.445.000. Men da var maksimalverdien av resultatet vårt 3.539.000. Altså har vi en reduksjon i profitten på 131.000 vel. Så det å maksimere verdien av kundeønskene kostet oss faktisk 131.000 i profitt. Vi kunne også, det har vi ikke gjort, men vi kunne også ha maksimert den prosentvise andelen av oppfylte kundeønsker, altså se på mengden levert i tråd med ønskene i forhold til total etterspørsel. Så hvis kunde 1 har fått så og så mange enheter levert i tråd med ønskene sine, av vare 1, sett i forhold til etterspørselen av vare 1, så fikk han, la oss si, 100%, mens for vare 2 så fikk han 93%, og så videre. Så, og dette her er da den totale prosenten som vi tilfredsstilte av kundeønsker. Vi kunne bruke en sånn målfunksjon da vi maksimerte den prosentvis oppfyllingen. Og da får vi et vanvittig stort tap i profit, for å si sånn. Det er et resultat som er over 308.000 dårligere enn om vi hadde maksimert profitten. Så vi ser her at avhengig av hva vi velger først som målsetting, så får vi ulike løsninger. Hvis vi først minimerer restordrene, så får vi den løsningen her. Hvis vi først maksimerer profitten, så får vi den løsningen her. Hvis vi først
maksimerer kundeønskene, så ender vi opp med den løsningen her. Og hvis vi først maksimerer prosentvis kundeønskene, så får vi den løsningen her. Og da det spørsmålet hvilke av disse løsningene skal vi velge. Og det det som eksempel 10.3 forsøker å vise hvordan vi da kan gå frem. For da benytter vi teknikken fra målprogrammering. Og det vi da gjør er rett og slett å lage til en målfunksjon som består av alle disse fire verdiene. Den inngår i målfunksjon, den inngår i målfunksjon, den inngår i målfunksjon, og den her inngår i målfunksjon. Men så veier vi dem sammen med vekta. Beregner prosentvis avvik i forhold til maksimalverdien her, og så ser vi hvordan vi da kan komme nærmest mulig. Så vi bruker minimakskriteriet som er beskrevet da i kapittel 7 i målprogrammering eller goalprogramming. Hvordan vi da kan bruke det for å finne en løsning. Og da kan vi finne løsninger som ikke nødvendigvis er disse ekstremløsningene her, men vi kan finne løsninger som er sånne form for gjennomsnittsløsninger her nå. Problemet er at disse vektene som vi nå skal legge på disse ulike målfunksjonene her, eller ulike elementene i målfunksjonen, de er vi nødt til å bestemme selv på forhånd. 10% på den, 20% på den, 70% på den, og så videre. Og det er jo veldig vanskelig å vite hvilke vekter vi skal bruke. Så det som typisk da skjer er at vi må kjøre problemet med et sett med vekter. Da setter vi valgt like store en fjerdedel på alle til å begynne med. Og så får vi en løsning som vi kanskje er litt misfornøyd med. Det blir litt dårlig resultat, for eksempel. Så legger vi større vekt på det leddet her. Kanskje 40% på den, og 20%, og så 10% og 10%, eller noe sånt. Slik at vi da prøver oss med nye vekter. Poenget er at det er altså umulig å bestemme disse vektene her på en annen måte enn med prøving og feiling. Det er beslutningstaken selv som har sine subjektive vekter. Og det gjør jo at sånn målprogrammering blir litt vanskelig, kan du si, å utføre. Det er beslutningsfatteren sine subjektive vurderinger som vil avgjøre hvilken løsning vi kommer opp med. Men det er altså mulig å komme med en løsning som er en form for gjennomsnittsløsning av disse her, og ikke nødvendigvis en sånn ekstrem løsning som gir oss et av disse her, kan vi kalle det hjørnepunktene eller ekstremløsningene her. Det er mulig å finne løsninger som er mellom ting her. Hvis vi bruker målprogrammering og maksimin-kriteriet, eller minimak-kriteriet, mener jeg. Så det er da det som er beskrevet i eksempel 10.3, som da ikke rekker å gå gjennom. Men det er også beskrevet i den eksamensoppgaven som er listet til dere. Så, men som sagt, problemet med målprogrammering er disse vektene som da er rent subjektive. Så det er litt vanskelig på en måte å avgjøre hva de vektene skal være. Men da har vi vært gjennom de 10 første eksemplene våre. Og neste uke så skal vi da begynne på litt andre eksempel. Så det kan være lurt av dere å nå prøve å komme à jour med det vi har vært gjennom frem til kapittel, eller eksempel 10, eller 10.3 blir det da. Slik at vi begynner på eksempel 11 neste uke igjen. Og de eksemplene er altså ganske ulike det vi har vært gjennom nå, slik at da begynner vi på scratch. Da begynner vi med blanke ark og begynner å lage regnearkene i Excel. Helt fra scratch. Så da får vi litt trening i å bygge opp regnearkene helt fra begynnelsen av. Men da sier vi at det er nok for i dag.